Gullgutter er i gang med sine aller siste forberedelser foran onsdagens mesterligaåpning borte mot IFK Göteborg. Denne helgen lot RBK-sjefen selv tippeliga være tippeliga og dro i stedet på spiontur til Sverige. Kulepenna dansa viltert over ei kladdebok på Gamla Ullevi, da et par velkjente spionbriller fra Trondheim overvåket hjemmelagets disposisjoner. Det er klart det må jo vette noen motstander nå. Det er veldig viktig at ikke minst spillerne har en følelse av å kjenne igjen det laget de møter når de går ut på banen når du ikke har møtt dem før. Og Nils Arne Eggen fikk se et IFK Göteborg som kjemper, også for den svenske fotballinteressen. Tross suksess i Europa, IFKs hjemmekamper er flyttet til Gamla Ullevi, for i det hele tatt å fylle opp tribunene. I går satt bare 6,500 ringside. Hovedarenaen, Nya Ullevi, står som et monument over den labre interessen. Og derfor er onsdagens kamp på Nya Ullevi viktig på mer enn en måte for svenskene, som kommer til å møte Rosenborg med alle de styrker som Eggen merket seg da Blåvitt møtte Degerfors i går. Et lag som er veldig fysisk sterk. Spiller jo typisk svensk, som vi sier, 4-2, der de spiller opp og legger igjen. Og nå har vi stor sjanse her. Men det har jo vært en veldig jevn kamp, men det er et lag som det er vanskelig å score mål på, tror jeg. De presser høyt. Ja, det varierer jo, men på hjemmebane så gjør det nok det. Er det enkeltspillere her som du har lagt spesielt merke til? Jeg tror det er et veldig jevnt, godt besatt lag. Jeg tror det er mest typiske. Du har jo en som skiller seg ut som en annen spilletype, og det er jo han Jesper på venstrevingen her. Ja da, nummer 16, Jesper Blomqvist, blir nok absolutt en utfordring for Rosenborgs høyre side. Spesielt i første omgang i går briljerte IFKs venstre kant med suveren fart og teknikk. Jesper Blomqvist er vel det kanskje den som type som skiller seg ut med dribleferdigheten og ikke minst av gjennombrudskraft med ball. Den største profilen Rosenborg-treneren så i går var likevel keeper Thomas Ravelli, selvfølgelig. 37 år gammel, men fortsatt like lynhurtig, like reaksjonssterk, like skarpkjefta og like uvitende om hva som venter på onsdag. Ja, den enda jeg kjenner igjen er Mini Jakobsen, og han har jeg spillet mot et antall ganger. IFK imponerte ikke, men to kjappe angrep var nok mot Degerfors i går. Andreas Andersson, 24 minutter ut i første omgang. Og ikke minst 31 minutter ut i andre omgang. Nydelig forarbeid av Niklas Alexandersson. Og ditto scoring av Magnus Erlingmark. Det ble 2-0 til hjemmelaget. Og så kunne Nils Arne Eggen starte sin forelesning for pressen om Rosenborgs muligheter på onsdag. Hovedkonklusjonen er jo at mot Göteborg, som alle andre lag, så må jo Rosenborg være mest mulig Rosenborg. Altså, vi har ikke noen mulighet her hvis vi klarer å gi problemer til dem. Og det skal bli interessant å se om vi klarer.